Svenner fyr ligger på øya Korpekollen I øygruppa Svenner I Larvik kommune. Øygruppen ligger ca. 4 km ut I åpent hav fra fastlandet ved Ølbergholmen I Viksfjord. Lyset I det nye fyrtårnet på Svenner ble tent 22. oktober 1874, og tårnet var bygget av stein, hugget av fanger på Akershus festning. Det ble også etablert et bolighus, også dette med stein fra slaveriet på Akershus festning. I 1900 ble steintårnet på Svenner erstattet av det nåværende støpejernstårnet, og det ble reist et bolighus til. Tårnets høyde på 18,7 meter. Toppen på tårnet ligger 40 meter over havet. Fyrlyset ligger 40,3 meter over høyvannstand og har en lysvidde på 17,8 nautiske mil. Stasjonen fikk også et tåkesignal som bestod av en kanon som fyrte av skudd hvert tiende minutt. Kanonen ble erstattet av en mer moderne tåkelur, et diafonanlegg I 1931. Diafonanlegget var I bruk frem til 1986, og etter dette har det ikke vært diafon på Svenner. Historien på Svenner langt eldre enn fyret. Helt fra middelalderen var Svenner en viktig uthavn for fiskere og andre sjøfarende, og da seilskutefarten økte, måtte leia sikres med sjømerker. Det ble montert fortøyningsringer, og på fjellet ble det reist et dagmerke, I 1794 ble det etablert en losstasjon på Svenner. En av losene som var utstasjonert het Anders Jakob Johansen fra Ula I Vestfold, bedre kjent som Ulabrand. Allerede I 1803 ble det tatt til orde for et fyr på Svenner, men nærheten til ferder gjorde at forslaget ble avvist av de danske myndighetene. Forslaget om et fyr på Svenner kom opp igjen I 1867, men daværende fyrdirektør, Carl Fredrik Diriks, avviste ideen. Stortinget bevilget allikevel penger til etablering av et fyr, stikk I strid med anbefalingen fra fyrdirektoratet. Under fyrets periode som en mannet anlegg var Svenner hjem for flere familier, som livnært seg med jordbruk, husdyrhold, jakt og fiske. I 1963 ble fyret modernisert med elektrisitet og et eget maskinhus I tilknytning til fyrtårnet. Fyret ble da endret til tørnstasjon og gjorde at den faste bosetningen på øygruppa opphørte. Fyret med tilhørende bygninger ble fredet I 1997, og anlegget ble helt avbemannet I 2002 og automatisert I 2003. Øygruppen benyttes av mange besøkende småbåter og har fine havneforhold. Både I Nordbågen, Rørvika og ikke minst Fyrhavna, hvor det som mest har ligget over 100 båter. Thank you.
Det satt opp webkamera I maskinhuset rett nede for fyret, som viser innseilingen fra øst og vest. Dette kan man logge seg inn på via internett. Det vakre steinhuset I dag åpent for alle som ønsker seg en spesiell natt på fyrodden I havgapet. Svenner har 20 sengeplasser, fordelt på 4 seksmannsrom. Man kan bukke for inntil 3 dager. Inkludert I leien følger fri bruk av de 2 naustene som passer fint til grupper. Tusenvis av dugnadstimer nedlagt av fyrfrelste, kystlagsmedlemmer, og fyret blitt et populært sted å overnatte. Det til og med et lite museum på øya. Museet inneholder blant annet tåkeluren, eller diafonen som den kalles, samt mange bilder fra tidligere tider, der du kan lære mer om livet og dramatikken på Svenner fyr. Museet ble åpnet med høytidlig snorklipping av kong Harald og dronning Sonja. Oh,